ble så utrolig deppa. Så selvfølgelig jeg for at Bjørvika skulle bygges ut. Jeg synes det, at det veldig, veldig bra. Mm. Men at de skulle bygge det ut i sånn Dubai-arkitektur. En generisk modernisme. Det synes jeg var et kjempedårlig valg. Ja, helt åpenbart. Helt åpenbart. Og det kommer til å bli så fort datert. Det kommer til å bli så ekstremt. Det er ikke mange tider nå, men ikke allerede, så begynner det sånn, ok, nå... Dette her ser ikke så kult ut lenger. Når du tar, liksom, kommer med toget inn fra Gardermoen, eller sånt, så er det sånn, ja. Jeg var i Dubai for et par måneder siden, og så misset jeg flighten min da jeg skulle videre. Så jeg ble liksom sjekket på et hotell i liksom ikke en av de aller mest fasjonable bydelene. Og der fikk man se liksom Dubai-arkitekturen 20 år senere. Disse husene var bygd for 20 år siden, mm. men etter å ha blitt sandblåst av ørkenen, så var liksom alle glassflater var matte, liksom en del knust og oppsprukket. Og det var shabby på en helt annen måte enn det tradisjonell arkitektur blir. Liksom, tradisjonell arkitektur kan aldri som en verdighet, og kan liksom bli enda bedre på en eller annen måte. Ja. At det er litt en sånn ugress på Gid Simsen og liksom støvete vinduer og sånne ting. Det kan liksom bare gi fylde og karakter, sånn, så det kan gjøre med et menneske på sett og vis. Da. Når du blir eldre, så liksom kommer liksom karakteren i ansiktet mer fram. Mm. Mens med modernistisk arkitektur så ser det bare forbannet shabby ut. Det var ikke sånn det skulle være. Så det er modernistisk arkitektur som Rådlund også påpeker. Han lagde en fantastisk litografi av operan. Mm. For alle elsker operan. Ja, men ikke så operan. Operan er jo liksom, vi gjør et unntak for operan. Så lagde han en litografi av operan i en fremtid når Norge ikke er rikt lenger. Når vi ikke lenger har råd til å skifte disse marmorplatene hver gang de sprekker. Mm. Og operan blir da et sånt et mørkt og utrolig sånn her, en ruin som ser ut som en ruin selv om den fortsatt er i drift, da, for dette må hele tiden vedlikeholdes, ellers så kommer den til å se ut som en ruin mer eller mindre. Sånn. Mm.